3, 2, 1. Må en gi slipp på bestevenninnen sin, selv om en ikke har samme hobby? Molly hun prøver så godt hun kan å like fotball, det som bestevenninnen hennes driver med. Men hun får det ikke helt til. Men så oppdager hun skating, og hun blir helt hektet. Men kan hun og Sofie være bestevenner nå, så de har forskjellige ting de gjør? Dette er en veldig fin bok om vennskap og det å tåre å være seg selv.